Vi må reise til Danmark for å hente forsterkninger, slik at vi kan ta knekken på birkebeinerne. Hei, hvorfor du her? Og hvorfor har du med din her? Dette må være veldig alvorlig. Vi her for å spørre etter militært støtte. Vi skal seile opp til Sogn for å ta Sverre og hans sine foreldre en gang for alle. Ja vel, det så alvorlig? Ja, ja. Men jeg har troen på deg. Og jeg tror hvis vi står sammen mot Sverre, da vil vi ha meget flere menn enn han. Og da kan vi beseire både han og birkebeinerne. Men for nå kan du og dine menn finne plass og sove her i Sjælland. Sogningene har tatt liv av noen birkebeinere, så vi må hevne dem. Gå og ta verdisaker fra sogningene og drep de som ikke betaler. Jeg og noen menn passer på båtene her, så ingen tar de og rømmer. Du vet at ingen her, ikke sant? Hva? Ingen her? Buemenn, brenn ned Sogndal! Alle til båtene! Magnus kommer!